banen der, da. Der kommer den. Og der var en liten en. Thank you.
2.
sammen med Gabrielle, og så løper du sammen med Gabrielle. Ja, Fredrik, du var ute med Båstad-stjerna. Båstad-stjerna. Hva sier du meg? Gikk det fint? Veldig bra. Ja. Ja. Har du fått trent bra i vinter, eller? Ja, jeg har trent veldig bra. Det har gått uten noe uheld. Og... Ja. Ja. Så du er snart klar på mønstersløpene, eller? Nei, det tror jeg ikke. Ja, det blir etter en liten beiting, tror jeg. Ja. Ja. Det er fin i travet, sånn, ikke det? Ja, ja. Det er bra. Men, ja. Så da er det bare å få litt fri, og så klemme til en etterpå. Ja, ja. Jeg tror det. Nei, det var en fin hest, så får lykke til videre med. Takk skal du ha. Oh. Arne Steen, du som er hesteier, vi får spørre deg først. Da. Hva synes du om sugerrimmet i banen her? Var det bra? Jeg var veldig godt fornøyd, jeg. Ja, du kjørte sammen hele flokken, og så ga den på litt på slutten. Ja, det var jo de siste 1600 meterne gikk jo greit ut av de. Ja. Etter at jeg hadde gått 2000. Ja, det er, å ha litt trening i det å gå sammen med mange, er det ikke det? Nei, det er ikke noe vanlig det å trene for det meste alene. Ja, han fikk litt trening av det i dag. Ja. Hør med kusken da. Kusken og treneren, er det ikke det? Hva sier du? Nei, det er en ukomplisert, talentfull liten hest. Ja, har du fått trene bra i vinter da? Ja. Så du... Det er jevnt og følt skjemaet vårt, ja. Punkt og prikke. Den her greier mønstersløpet når som helst, den her er her. Ja, kjører litt randtelt. Ja, ja. Var det bra. Ja. Oppført seg helt i orden med sammen med de andre, og volta ja. Og greier, så... Særlig den voltinga var jo veldig, veldig bra, da. Ja, så mange også. Helt kontrollert, den ja. Der. Så kusken var god. Ja, ja. Det var ikke bare hesten, men kusken er god. Ja. Det høres bra ut, det gjør ikke det. Takk for det. Lykke til videre. Takk, takk for det. Alle tre.